President. Ja, jeg vil gjerne takke for helseministerens svar, og jeg er helt enig med om at dette er noe vi må ha fokus på hele tiden, og jeg håper det også er noe han innimellom tar med seg i dialogen med både helseforetakene og FHI. For jeg tenker at dette kan være en anledning til å se litt på opplæringen rundt smittevern. Og jeg tenker også det at flere kommuner bør kunne se litt mer på organiseringen av eldreomsorgen rundt omkring i landet. Særlig med tanke på at de nå vil få flere brukere med HIV. Og dette gjelder da kanskje særlig Oslo, som burde ta dette spesielt på alvor, men også andre store byer hvor da de fleste med HIV-smitte i dag bor. Men det er ikke bare de eldre jeg er bekymret for, det er selvfølgelig det er litt der utfordringen er størst nå, for det er der jeg tror at situasjonen er litt ny. Men HIV Norge har jo også flere eksempler på pasienter i spesialisthelsetjenesten som kommer inn og som blir møtt med overdrevne smitteverntiltak. Hvert år fødes det for eksempel om lag 15-20 barn av HIV-positive kvinner i Norge. Ingen av de barna blir smittet ved fødsel, takket være dagens effektive medisiner. Det har derfor vært trist å høre om kvinner som har blitt møtt med overdrevne smitteverntiltak, som smittevernutstyr ved fødsel. I en fødsel som er en krevende situasjon, så trenger man på ingen måte ytterligere stress eller påkjenninger. Men derfor så var jeg også veldig glad for det helseministeren sa om at man har satt ned en egen ressursgruppe for dette, særlig Oslo Universitetssykehus. Det tror jeg er viktig, og det tror jeg kan bidra til å forhåpentligvis trygge flere kvinner som skal inn og føde, som er HIV-positive. Men når dette nå har skjedd, for det har jo skjedd flere ganger, det skjer innimellom selv om rutinene er der, så håper jeg både at flere kommuner, men at også kanskje helseforetakene og FHI vil ta en ny runde på smittevernprosedyrer. Takk for meg.